Så jeg skal si litt om klima og hvordan vi oppfatter klimaendringene. Og jeg skal etter hvert fokusere litt mer inn på havnivå. Jeg skal ikke si så veldig mye om regionalt havnivå, for der kommer jo Christian Breili etter meg, som skal si litt mer om det lokale, så vidt jeg forstår. Men status for klimaendringene. Lars-Henrik, han sa jo litt om det. Men det som er årsaken til klimaendringene vi ser, og det er det ingen tvil om, det er at man har store utslipp av klimagasser til atmosfæren. Og i løpet av et år så slipper vi ut ca. 40 milliarder tonn CO2, eller omtrent 1300 tonn per sekund av CO2-klimagassen. Og i tillegg så har vi metan, vi har lystgass, vi har en del andre forbindelser som også er med å påvirke klimaet. Og som Lars-Henrik sa, man har det høyeste nivået i atmosfæren nå på mer enn 3 millioner år. Så jeg kan gjerne si at man har den sterkeste drivhuseffekten som planeten har opplevd på 3 millioner år. Og 3 millioner år, det er jo langt lengre enn det moderne mennesket har eksistert. Og en har etter hvert veldig gode data for hvordan temperaturen endrer seg, både direkte målinger som vi har hatt nå i ca. 150 år, men også informasjon fra treringer og en rekke sånne indirekte data som viser hvordan temperaturen på kloden har variert tilbake i tid. Og her er en veldig fin sammenstilling som viser temperaturen på jorda de siste 2000 år, som viser at det vi opplevde som en relativt varm middelalder, den var varm kun fordi at vi fikk en kaldere lille istid etterpå, men når dere ser til høyre på figuren, når vi begynner å nærme oss moderne tid, vi fant opp dampmaskinen på slutten av 1700-tallet, vi fikk industrielle revolusjon, vi begynte å slippe ut store mengder drivhusgasser, og temperaturen den har gått rett i taket. Og 2020 kommer til å bli enten det varmeste eller det nest varmeste året som har vært målt på planeten, og uten tvil varmeste eller nest varmeste året som har hatt på 2000 år. Så det er ingen som helst tvil om at klima endrer seg, det endrer seg veldig raskt, og det vi ser etter hvert mer og mer konsekvenser av klimaendringene. Og som Lars-Henrik sa, klimapolitikken den kommer nå innover oss veldig raskt, og grunnen til det er at vi har veldig liten tid på oss til å snu utslippene. Og her er den figuren her er sett sammen av målte utslipp frem til i dag, og så er det sett sammen av data fra 1,5-gradersrapporten som kom for akkurat 2 år siden, om hvor raskt utslippene må gå ned dersom vi skal klare å holde oss innenfor 1,5-gradersmålet. Og bare for å ta litt til venstre først, øverst til venstre så ser en hvor mye klimagassutslippene har hatt fra olje, kål og gass. Og den industrielle revolusjonen var jo i veldig stor grad basert på kull i starten. Etter hvert utover, og spesielt etter 2. verdenskrig, så fikk en olje inn for fullt. Og en har fått gass. Nå er det omtrent røffelig sett 3 utslippskilder. Det er både fra olje, kål og gass. Men dere ser kanskje også at utslippene for kål de begynner faktisk å gå ned. Og ser en på den store bildet i farger her, så ser en at de første 100 årene, de første 150 årene, så handler alt om Europa. Etter hvert kom utslipp fra USA. Men hvis en ser på de siste 20 årene, så har det handlet veldig mye om utslippsøke i Kina. Det handler om utslippsøke i resten av Asia, og vi ser også en rekke andre land som kommer til. Og så helt til høyre, skal vi klare å holde temperaturen under 1,5 grad i forhold til førindustriell tid, når allerede hatt 1 grads oppvarming, så har vi altså omtrent 10 år på oss til å halvere utslippene, og vi har omtrent 20 eller kanskje 30 år på oss til å gå i null, altså bli klimaneutrale. Så det er de enorme utfordringene som verden står overfor dersom vi skal klare å holde oss innenfor 1,5-gradersmålet, og hvis en tenker på 2-gradersmålet, så har man omtrent 20 år til på oss på å bli klimaneutrale. Så det er utfordringen, og det er en grunn til at vi får nå så veldig forsterket klimapolitikk i de fleste land i verden. Og så ser vi heldigvis at det skjer veldig mange positive ting. Og en ting som selvsagt ikke er positiv, men som er vist på bildet, det er effekten av covid-19 og den reduserte aktiviteten som vi har hatt i år.
Og det internasjonale energibyrået kom med en deres årlige World Energy Outlook-rapport tirsdag denne veka. Og de viser veldig klart effekten av korona i år. Kål, gass, olje, kjernekraft, alle de energikildene blir det brukt veldig mye mindre av i år. Oppimot 3, 4, 5, 6, 7, 8% mest reduksjon i olje på grunn av transportsektoren er så rammet. Men så ser vi faktisk at selv i år så har vi faktisk en øke i fornybar energi. Og utslippene av klimagasser i år er beregnet til å bli omtrent 6 eller 7% lavere enn i fjor. Og er en litt optimistisk her, så kan vi kanskje tenke oss at vi faktisk allerede har nådd utslippstoppen og at utslippene vil begynne å gå ned nå. Og en grunn til at en kan tro det er at faktisk at sol er blitt den billigste energikilden til elektrisitet. Og i Europa og i USA. Og vi ser en veldig kostnadsreduksjon på vindenergi, spesielt på land, men også til havs. Sånn at det er ikke lenger sånn at kull er en billig kraft. Kull er faktisk blitt den dyreste kraften vi kan ha til å produsere elektrisitet. Og det er så energisektoren forteller oss at vi nå går veldig raskt over på fornybar energi. Og så ser vi også, som Lars-Henrik var veldig godt inne på, vi ser også at fornybar vinner ved fossil når det gjelder finansmarkedet. Og figuren til venstre her, den har jeg lånt ifra Harald Magnus Andreasen i Sparebanken Vest. Men den viser veldig tydelig aksjeutviklingen på de grønne aksjene. Så det er det som har med sol og vind, hydrogen, avfallshåndtering, Tomra for eksempel. Med en veldig vekst i aksjekursen. Helt nederst i svart finner dere hvordan utviklingen på aksjemarkedet har vært innenfor olja, der faktisk prisen har gått ned. Så det er ingen tvil om at investorene de putter nå penger vekk fra fossil energi og over på fornybar energi. Og selvsagt det er jo delvis på grunn av at forbrukerne ønsker det. Vi ser jo at stadig flere banker, stadig flere investeringsselskap, de putter pengene inn i fornybar. Og til høyre her, dette her fra Bergens Tidende, det var ikke i dag, men det var på mandag, men det er ingen tvil om at noen kommer til å brenne seg her på de fornybare aksjene, men det er heller ingen tvil om at det fornybare som er fremtid her, sånn at vi vil ha vinnere her, og vi vil ha tapere, men det er litt som dotcom-aksjene for 10-15 år siden. Noen hadde mageplask, men veldig mange, de er jo blitt verdens største selskap etter hvert. Men så har vi også X-faktor, og det er jo litt sånn politisk turbulens som har hatt de siste årene. USA, Russland, Brasil, England, Brexit. Og dette her kunne jo veldig godt vært sånn oppgave nytt på nytt, hvem skal ut? Og forhåpentligvis går Donald Trump snart ut. Men ingen tvil om at det har vært litt politisk turbulens etter Parisavtalen ble vedtatt i 2015, men forhåpentligvis så ser vi også nå at verden begynner å samarbeide mer igjen. Og som det var inne på, Europa har jo hatt en veldig, veldig aktiv klimapolitikk. Den skal bli enda mer aktiv. Allerede i 2050 så skal Europa være klimanøytrale. Og det som også er viktig i den europeiske Green Deal, det er at de er veldig klar på at det skal være en såkalt just transition, altså ingen personer eller ingen område skal bli etterlatt. Altså det skal være en rettferdig omstilling. Og helt til slutt her så ser en også at Europa må skynde seg dersom de skal bli verdens første land eller kontinent som blir utslippsfrie. Det er ingen tvil om at det skjer også veldig mye positivt i Kina nå. President Xi Jinping han sa på FNs generalforsamling at Kina skal bli klimanøytrale innen 2060. Og når Kina snur seg rundt, så har vi sett at ting skjer veldig raskt. Og Xi Jinping er jo også veldig klar på at Parisavtalen det var et minimum av hva som trengs for å beskytte eller redde jorda. Det var ikke en overambisiøs avtale, det var faktisk et minimum av det som trengs. Og så litt. Hva er konsekvensene? Veldig raskt. FNs klimapanel igjen, de kom med rapport for 2 år siden. Det snakket med handler om ekstreme hetebølger, til dels dødelige hetebølger. Det handler om sterke orkaner, mer nedbør. Det handler om ekstreme tørkeperioder. Det handler om smelting av is, havnivåøkning, som jeg kommer tilbake til.
Det handlar om korallrev som dör ut, det handlar om insekt, dyr, planta som dör ut och det handlar om att jorden blir mindre ägnad till matproduktion både i havet och på land. Så konsekvenserna av att inte nå klimatmålen, de är enorma och de är enormt negativa, hvis jag ser på kloden som helhet. I år har vi sett väldigt gott exempel på vad effekten av törrare, varmare klimat är. Man har sett väldigt mycket skogbränder här ifrån västkusten av USA. Det var ju rök som nådde hela vägen till Norge. Och Donald Trump och andra, de kan drömma om att det här inte är en klimakomponent som ligger bak, men ser en på värdedata. Den figuren här visar vertikalt visar nedbören i sommarhalvåret och horisontalt visar temperaturen. Och när man har bevägt oss fram mot modern tid så ser man att en går längre man ner mot höjre på figuren. Alla de starkaste skogbrannarna, alla de mest ödeläggande skogbrannarna kom de sista åren. Och figuren går kun till 2018 här, men 2020 var det varmaste och törraste året som observerat. Så klimaändringen gör att den beveger sig i riktning av varmare klimat, törrare klimat och mycket mer grobund för skogbränder. Och man har hört väldigt mycket om skogbränder på västkusten i sommar, men de som huskar tillbaka till förra vinter hos oss, förra sommar i Australien, så var det faktiskt ändå större skogbränder i Australien, ändå större områden som blev ödelagt och ändå större effekter. Så det är inget tvivel om att skogbränder är en väldigt klar exempel på klimaändringarna. Vi har sett flera, man har sett starkare, man har sett våtare orkaner. Det har varit bilder från i sommar med inte mindre än 5 orkaner samtidigt i Nordatlanten som kunde ha varit observerat en gång tidigare. Och vi ser igen som följd av att nordområdena var mest upp. Vi ser en väldigt rask issmältning. Det här är ett bild som är från nöjaktigt på Nordpolen i slutet av augusti. Det är inte väldigt mycket is där och det är inte väldigt mycket solid is igen på Nordpolen om sommaren. Och så, helt till slut, vad sker med isen på land? För när det gäller havnivå så är det inte så väldigt stor effekt det som sker på Nordpolen, men det har väldigt stor effekt det som sker med alla isbrerande på land. Det som sker med den stora iskappen på Grönland och inte minst det som sker med inlandsisen i Antarktis. Och då har säkert alla sett väldigt mycket sån domedags kan jag säga uppslag de sista åren. Jag snackar om isapokalypse, jag snackar om vippepunkt. Jag snackar om doomed Grönlands is och så vidare. Och det är ingen tvivel om att man har sett en väldig acceleration i smältning av is. Ja, egentligen för alla breerna på jorden, alla små breer, alla norska breer, man sätter på Grönland och man sätter i Antarktis. Och både i Antarktis och på Grönland så har en faktiskt sett en sexdobbling av issmältningen bara i löpet av de sista cirka 20 åren. Så en väldigt rask öke i issmältningen. Och det är klart, det är bekymrat. Och bara i fjor på Grönland så miste Grönland omtrent 512 miljarder ton med is. Jag ska prova illustrera hur mycket det är. Och bara igen för att illustrera hur stor ändringen har varit. Hvis man ser på 10-årsperioden från 1997 till 2006 så steg havet med omtrent 3 mm per år. Halvparten var den orange biten här, det var att havet utvidar sig när det blir varmare. Omtrent halvparten var på grund av breerne och till dels att vi pumpar upp väldigt mycket grundvatten så att jorden tappar grundvatten på land. Det var för 10-årsperioden som ändrade i 2006 och nästa 10-årsperiode, 2007-2016, så har det talet ökat till 4,4 mm per år. Så nästan 50% öke i havstigningen i löpet av bara 10 år. Den termala expansionen, alltså varmeutvidelsen, är omtrent den samma, men bidraget för breerne, bidraget för Antarktis och bidraget för Grönland har ökat väldigt. Så väldigt raskt. Här var förra 10-årsperioden och här är sista 10-årsperioden. Och det ser jag nog här på figuren här, så här visar havnivået på jorden, globalt havnivå från 1880 fram till idag. Det med blått här, det är målt ifrån kyststationer, alltså så kallade tidevannsmålningar.
Og det med rødt, det er beregninger fra satellittmålinger som er de mest nøyaktige vi har. Og igjen så tror jeg alle ser at havet stiger, det øker, og så ser dere også alle forhåpentligvis at det er en akselerasjon, altså det stiger fortere når vi begynner å gå mot moderne tid. Og veldig enkle taller, så i dag stiger havet med omtrent 0,01 millimeter. Så i løpet av 1000 dager så har vi omtrent 1 centimeter havstigning, sånn som det ser ut i dag. Nesten halvparten er varmeutviding, resten det er issmelting. Vi har cirka 25 000 tonn med smeltevatten hvert eneste sekund blir tilført havet. Det tilsvarer omtrent 10 olympiske svømmebasseng, og 4 av de blir fylt fra Brea, 4 blir fylt fra Grønland og 2 blir fylt fra Antarktis. Veldig røft. Modellert havstigning. FNs klimapanel forteller oss at i løpet av dette århundret så vil vi få antagelig fra cirka 40 cm til 80 cm havstigning. Det var ifra hovedrapporten som kom i 2014. Det blir nye data som kommer om 2 års tid, så det kommer veldig raskt tilbake til. Og jeg ser at du anlegger ferdig om cirka 1 minutt eller 2 minutter. Det kom en spesialrapport fra FNs klimapanel fra 1 år siden. Og litt komplisert figur, skal bare si veldig raskt. Det den viser her, det er det som i dag er en 100-årshendelse med stormflo. Når blir det en årlig hendelse? Altså når vil det inntreffe en gang i året? Og det som er vist her med rødt og mørke farger her, veldig mye i tropene, det forteller at bare i løpet av 20-30 år fra i dag, så vil det som var en 100-årshendelse, det vil bli en årlig hendelse. Og når en ser lengre nord hos oss, så vil det skje i løpet av slutten av dette århundret. Så det som i dag er en 100-årshendelse, kan vi forvente som en årlig hendelse, kanskje 2070 og 2080. Og det er 2 grunner til at vi får den forskjellen regionalt, at tropene blir verst rammet, vi slipper billigere unna. Den ene grunnen er at havstigningen er ikke likt fordelt på grunn av at når Grønland taper is, eller Antarktis taper is, så påvirker det tyngdefeltet på jorda. Så faktum er at når Grønland smelter, eller Grønlandsisen smelter, så opplever vi ingen havstigning hos oss. Når Antarktisisen smelter, så opplever vi stor havstigning hos oss. Så det er den ene faktoren. Den andre faktoren jeg er sikker på at Christian Breili kommer inne på, det er at vi også har en landhevning hos oss etter siste istid. Og den er størst på Østlandet, den er minst i Stavanger-regionen og opp i Finnmark. Og det er for eksempel grunnen til at vi vil forvente langt større havnivåstigning i Stavanger enn det vi vil forvente i Oslo. Men det rekner med å komme i neste foredrag. Så helt til slutt, FNs klimapanel de kommer med de hovedrapportene omtrent hvert 7. eller 8. år. Neste rapport kommer i 2022. Det blir lagt spesialrapporter. I Norge er det lagt en rapport som heter Klima i Norge 2100. Det blir lagt en ny rapport etter den neste FN-rapporten, så antagelig i 2022 eller 2023 så kommer det en ny Klima i Norge-rapport. En av spesialrapporter som havnivå-rapporten for Norge. Og helt til slutt så blir det laget klimaprofiler, for eksempel klimaprofil for Agder som også vil bli laget på nytt. Sånn at det er ikke så veldig mye nytt å si når det gjelder forventet havnivåstigning mot slutten av dette århundret, annet enn at mest antagelig så vil prognosene bli oppjustert i forhold til det som er tidligere på grunn av den veldig raske smeltingen fra Grønland og Antarktis. Så takk for meg.